Jakten på Bismarck 1941. Tysklands største slagskip. Av Angus Konstam. Boka beskriver hvordan den britiske marine måtte jakte på det tyske slagskipet Bismarck med alle tilgjengelige ressurser. Den skildrer jakten på slagskipet fram til det blei senket av Royal Navy den 27. mai 1941. For å lese mer om boken, klikk linken under.